Bakkast. Så da doserte jeg forrige time på det å oppdatere litt disse tallene som var brukt i læreboken, som er gamle. Og det er godt å ha de gamle, for de viser så tydelig med oppdatert hvor sterke endringer vi har hatt over tid. Og så i forhold til klima, så la jeg inn da to nye artikler som ligger ute. Og når vi da har dosert over, spesielt det å forstå dynamikken i klimasammenheng på konkurranseflaten bilbåt og utslippsvariablene, så leser dere den ene artikkelen som er igjennom med denne figuren inni, sånn at dere er fortrolig med den. Og så er det også ok om dere leser den andre, som også går inn på mer internasjonalt perspektiv på utslipp via shippingsektoren, sånn at dere også titter på den og ser klimaproblemet i relasjon til shipping og reguleringsutfordringen i shippingsammenheng, sånn at vi har den kontakten når jeg har forelest, brukt denne figuren, henvist til den ene artikkelen, så er dere da også ajour med klimaperspektivet i forhold til utslippsmassene, konkurranseflaten, vogntog og båt. Ok, back to, da går du tilbake til der hvor vi var. Så var det neste etter den. Og da er en av de mest debatterte i media og i forhold til valg og på den politiske arenaen, feltene, det er miljørettet tiltak knyttet til veitrafikk. Denne tabellen oppsummerer rimelig greit da de ulike tiltakene som er rettet mot kjøretøy, drivstoff og trafikk. Så deler vi normalt, når vi går på kjøretøy, så deler vi normalt i direkte og indirekte, og de to øverste på kjøretøy, venstre kolonnene, er markedsbaserte insentiver. Det har vi en lang tradisjon for å bruke. Og på kjøretøy så er vi nå allerede i den verden at vi differensierer årsavgiften. Vi differensierer kjøps- og importavgiftene. Der skal regjeringen nå gå enda lenger i å differensiere for å gjøre de mer miljøvennlige fartøyene, bilene, relativt billigere. Og vi går jo til det ekstreme på elbilen, som verken har årsavgift eller kjøpsimportavgift eller moms. Så har vi også i noen zoner på kjøredøy også piggdekkavgift. Noen kommuner. Og hvis dere går på den høyre, så er det også noen som har opplevd med piggdekkforbud. Det har vært en blandet fornøyelse i kraft ut av det at piggdekk har også noen fortrinn i noen zoner i forhold til ulykker. Så den har ikke vært helt lett i forhold til treffsikkerhet på alle ønskene. Men piggdekk er da en viktig del av miljøskadene via slitasje på asfalt og utslipp av da det som er mer partikler med skadeeffekter i store konsentrasjoner i tettstedene. Og så har vi også operert med vrakpant. Den er ikke så høy
at den funker veldig sterkt på å kvitte seg med gamle biler. Når vi går ned til drivstoff, så finner dere at vi har praktisert differensierte drivstoffavgifter. Vi kvitter oss fort med bly. Men her går det også an å differensiere mellom diesel og bensin, hvis vi vil. Og høye drivstoffavgifter er en måte å lage sterkere markedsbaserte insentiver på. Og på trafikk, for å regulere trafikk, så er veiprising et av virkemidlene for å påføre all trafikk alle de kostnadene som de påfører samfunnet. Internalisere alle eksterne virkninger via veiprising, som vi kommer til. Parkeringsavgifter brukes i sentrale områder, en viktig del av miljøpolitikk i storbyene. Og subsidiering av kollektivtrafikk er den siste, som også er markedsbaserte insentiver for å stimulere kollektivtransport, for å redusere miljøbelastningen på biler. Det er på en måte lista som gir en oversikt over virkemidlene på det å oppnå effekter. Og direkte reguleringer i de to høyre kolonnene, hvor vi også bruker ulike typer obligatorisk kjøretøykontroll. Obligatorisk ensing, noen steder piggdekk forbi. Vi har ikke obligatorisk skroting av gamle kjøretøy. Selv om du kan få en bil som skal gjennom kontrollen, så slipper han ikke gjennom. Implisitt så må du da skrote den. Fartsgrensen påvirker miljø og settes ut i livet mange steder. Og av og til så innfører man begrensninger på trafikken som følger av for store konsentrasjoner av utslipp i større byer. Bergen har hatt det, hvor du da får forbud mot å kjøre på visse dager for å begrense da miljøbelastningen på veiene. Og etter hvert så er det et globalt fenomen at miljøbelastningen i store byer så virker gjennom helse, og det er da utslipp av NOx, partikler og delvis svovel i noen byer, så er helseproblematikken en økende del av trafikkproblemet, med ulike tiltak for å begrense helsebelastningen ved konsentrasjon av trafikk og det at du passerer i mange byer det som heter grenseverdiene på utslipp av skadelige stoffer som spesielt påvirker det som har med luftveisproblemer, ja. Som kan være alt fra astma til da også økt hyppighet av kreft, og noen av utslippene også med karbon. Ja. Så denne tabellen er bare en oppsummering av tiltakslista, og økonomene er alltid ute etter og fokusere treffsikkerhet på tiltakene. Da er treffsikkerhet nummer én, forurenseren betaler. Det er markedsbaserte insentiver. Det er first best. På alle andre tiltak så forsøker vi å regne på hva koster det i forhold til redusert utslipp. Hva koster det i forhold til redusert utslipp? Og dere får også, jeg kommer også til å legge ut en liten artikkel på elbil, som får veldig sterk politisk støtte. Men hvis en begynner å regne på
den subsidiegraden på elbil i forhold til reduserte CO2-utslipp, så er det en særdeles dyr klimapolitikk. Og vi som transportøkonomer er alltid opptatt av hvor er det kostnadene er veldig høye i forhold til reduserte utslipp. Høye kostnader i noen sektorer gir da lite treffsikre tiltak, selv om det av og til vil være sånn i den politiske virkeligheten at det veldig ofte er lettere å gi subsidier enn å innføre avgifter. Så tror en ofte at fordi at det er lettere å vedta avgiftsfritak på biodrivstoff, alle mulige avgiftsfritak på elbiler, så er det ofte lettere politisk. Men i det lange løp så følger det en kostnad med det. Den kostnaden skal du ta med i betraktning, og da sitter du med en beregning av kostnader per redusert utslippsenhet, og ikke treffsikre tiltak er de som koster mye. Så legger vi det som lett er en skyggepris, og nå er følgende skyggepris lett det vi styrer etter. Når vi regner om avgiftene på bilene, så er det en kostnad på ca. 300 kroner per tonn utslipp. Da betaler du 300 kroner per tonn. I mer avanserte økonomiske beregninger så finnes det i forhold til klimaanalyser globalt en modellberegning som da simulerer at dersom vi skal klare å oppnå 2-gradersmålet med det mest treffsikre virkemidlet, så ville det kreve at vi globalt innførte en CO2-pris på ca. 500 kroner per tonn. Hvis den ble innført globalt som en skyggepris, så kan det være nok til å snu utslippene til at de går så mye ned at vi klarer å begrense bruken av fossile brensler til å oppnå 2-gradersmålet. Det var den beregningen som ble gjort for 4-5 år siden. Sannsynligvis vil en ny beregning på dette feltet gi en noe høyere pris. Merk dere de prisene. 300 er det vi bruker i forhold til vei. 500 var den første beregningen. Og per i dag så er da det kvotesystemet vi har innenfor EU, der har vi omsettelige kvoter, som er sånn at EU sitt kvotesystem, der har de utstedt et gitt antall kvoter. Alle som da tilhører kvotesystemet er forpliktet til å kjøpe. Derved vil tildeling av kvoter bestemme nøyaktig hvor mye som blir sluppet ut. Alle transportøkonomer skal skjønne forskjellen på et avgiftssystem og et kvotesystem. Det kommer nå. Neste. Dette her er et avgiftssystem. Da skal du internalisere klimaeffekten fra privatøkonomisk marginalkost til samfunnsøkonomisk marginalkost. Da får du en avgift som er den kilen på forurenseren betaler. Forurenseren betaler er treffsikkert, for da betaler du for den skaden du vil klimautslipp påføre andre. Hvis du visste hva den samfunnsøkonomiske marginalkostnaden var, så kunne du beregne deg frem til hva avgiften skal være. Nå vet vi ikke nøyaktig å kunne beregne det.
I forhold til klima, så vet vi ikke hvor mye den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven ligger ut over den privatøkonomiske, så vi er ikke i stand til å estimere nøyaktig hvor høy den skal være. Derved så starter vi på veisektoren med at den piggoavgiften er ca. 300 kroner per tonn. Det er avgiften. Da vet vi at bruken av bil vil reduseres litt fra X privat ned til X samfunnsøkonomisk. Så avgiften som først best vil da redusere bruken. Og det gode med en avgift, det er at innfører du en klimaavgift, så får du en dobbelt positiv effekt. Du får redusert og internalisert de eksterne virkninger, som vist i figuren, men i tillegg så skaper det skatteinntekter inn i statskassen. Så det er en effektiv måte å skattlegge på. Fordi at du internaliserer skader, du gjør opp for det, så får du begge deler, redusert trafikk, mindre skade. I tillegg så får du inntekter i statskassen. Ulempen med en avgift, det er at du er ikke helt i stand til å forutse nøyaktig hvor mye trafikken går ned, og derved heller ikke hvor mye klimagassutslippene er gått ned. Så det er en sterk side, inntekter, effektiv måte å skattlegge på, og den svake siden, vi vet ikke helt hvor mye trafikken og klimagassutslippet går ned, for da må vi kjenne elastisiteten. Den kjenner vi ikke alltid, og der er det en usikkerhet hvor mye klimagass går ned ved avgifter. Merk dere det som er ulempen ved avgifter. Dette er en vanvittig viktig global debatt i transportsektoren. Skal vi bruke avgifter, eller skal vi bruke kvoter? Den neste figuren illustrerer kvoter. Nå går jeg gjennom et stort og vanskelig tema på en relativt kortfattet måte. Kvoten er da definert utifra følgende perspektiv. La oss nå i denne figuren anta at vi har utslipp og forurensningsnivået, det er klimagassutslipp, CO2-utslippene. Den går til venstre. Og så renset mengde, det er det samme som reduserte utslipp ved ulike tiltak. Og jo mer du beveger deg mot høyre, jo mer reduserer du CO2-utslippene, og derved jo mindre utslipp har du. Så er det en kurve som stiger, som heter marginalkostnad. Den kurven er da en rangering av hva koster de ulike tiltakene på marginen for å redusere CO2-utslippene. Lengst til venstre så begynner du på null. Det betyr at de mest kostnadseffektive tiltakene koster null. Så stiger det med dyrere og dyrere utslipp, og legg merke til at dette er marginalutslipp. Det er da utslipp, kostnad per tonn utslipp redusert. Og langs den kurven så får du dårligere og dårligere tiltak, som blir dyrere og dyrere. Kostnadseffektive klimatiltak, det er nå å implementere denne kurven. I Norge har vi da et svært dokument som heter Klimakur, som forsøker å beregne
kostnadene på alle tiltak som reduserer klimagassutslippene for å implementere den kurven som er en rankering av kostnadseffektive tiltak. Av og til så hører du politikerne si vi må sette i verk kostnadseffektive klimatiltak. Da ser dere for dere den stigende kurven, de billigste først, så stiger det opp til å være stadig dyre. Et hvert kostnadseffektivt klimatiltak skal da starte nederst, så skal du implementere de mest kostnadseffektive først, og så glir du over i stadig dyre utslipp. Da har vi den ene kurven. Den andre kurven er det vi kaller for skadekurven. Det er marginal nytten, og det er definisjon av skade. Begynner vi nå lengst til venstre, der hvor den er høyt oppe, eksempelvis på F1, der hvor det skjærer U1, det betyr at da renser vi lite, da dritter vi i klima, da blir skadene mye større, da oppnår vi ikke 2-gradersmålet, ender kanskje opp i 5, og da er skadene høye. Så er det sånn at jo mer vi renser, jo lavere blir nytteverdien, og til slutt så kommer vi dit hen at lengst ute på kurven, UDV-kurven, når vi har oppnådd betydelig rensemengde, så kan vi ha kommet så langt at vi renser så mye at vi da kvitter oss med så mye av klimaproblemet, at vi ikke lenger har noen skade. Hva er nå optimale utslipp? Den optimale kvoten. Den modellen jeg snakket om forsøker da å beregne seg frem til det som er F-stjerne. F-stjerne er da skjæringspunktet mellom skadekurven og marginalkostnadskurven, som betyr at i F-stjerne så har du nøyaktig skjæringen hvor den marginale nytten av det siste klimatiltak er like. Der hvor marginalnytten eller skaden er nøyaktig like høy som kostnaden av å redusere klimautslippene, da finner vi F-stjerne. Og den optimale kvoten i et kvotebasert system, det er å sørge for at vi akkurat har så mye av kvoter at vi nøyaktig finner frem til F-stjerne. Styrken med et kvotesystem, det er det at da utsteder du kvotene. Og så mange kvoter du trykker, er nøyaktig det du kommer til å slippe ut. Så et kvotesystem, da er det et lisenssystem, tillatelse til å slippe ut. Alle må kjøpe, og det europeiske kvotesystemet, og dette kvotesystemet dukker opp nå i alle land. Du finner det i USA. Du finner det i Kina, i delområder. Og EU har da et kvotemarked, og i Norge har vi kvotemarked, sånn at hele industrien som slipper ut CO2, de må da ha en utslippskvote som de betaler for. Og i prinsippet er det da tuftet på å lete seg frem til hvor mye du skal slippe ut, en gitt mengde. Og så leter du deg frem til det som her skulle være F-stjerne. Og så utsteder du så mye kvoter at du nøyaktig finner frem til
ved en omsetning, en pris, som fører til at du renser så mye at du havner opp i F-stjerne. Da vil kvoteprisen bli bestemt i et marked som man er i dag. Og da har vi i prinsippet en skyggepris på CO2. Den står i dagens næringsliv hver dag. De kjøper og de selger, akkurat som enhver annen børs, som fastsettes kvoteprisen. Og når dere møter prisene på elektrisitet om vinteren, så bestemmes den lett av hva er prisen på elektrisitet i det europeiske elektrisitetsmarkedet. Og inn i det markedet så selger svensk-danskene kullkraft. Den kullkraften må de betale CO2-avgift på. Og går CO2-avgiften i Europa opp, så går prisen på kullkraft opp. Og da går prisen på den kraften som vi her hjemme i Norge må betale, opp. Selv om vi bare har elektrisitet i det norske systemet, så bestemmes prisen i et nordisk kraftmarked. I det nordiske kraftmarkedet så betales det en kvotepris for kullkraft. Og den kvoteprisen slår inn i prisen på kullkraften. Og implisitt så kan det være med på å øke prisen hos oss. Så kraftmarkedet er et sånt marked hvor kvoteprisen slår inn. Og vi vil også komme til å se det samme skje også mot transportsektoren, at deler av transportsektoren kan komme til å bli implementert ved kvoter. En fordel med kvoter er selvfølgelig, når du har et kvotebasert system, i motsetning til et avgiftssystem, så vet du nøyaktig hvor mye klimagassene skal bli. For du utsteder kvotene, og da vet du hvor mye du slipper ut. Det gjelder EU-systemet. En ulempe, det er at hvis du utsteder veldig mye kvoter i forhold til bruken, så blir prisen lav, og nå for tiden er et av de store problemene med klimapolitikken i Europa, det er at kvoteprisen er veldig lav. Fordi at kvotemengden er så høy at tilbudet er høyere enn etterspørselen. Da blir kvoteprisen veldig lav. Og da virker den i veldig liten grad til å redusere utslippene fordi at prisen er så lav. Da kan vi gjøre to ting. Enten kan vi kjøpe mer kvoter fra Norge og bare brenne dem. Da øker prisen. Det gjør vi ikke per i dag. Det kunne vi gjort. Eller EU kan begynne å inndra kvoter for å få prisen til å gå opp. Det gjør de heller ikke per dato. Og nå sliter vi med et system som ikke helt funker, fordi prisen er for lav. Det som er den optimale first best verden, det er at prisene kommer på et sånt nivå at de begynner å avspeile den nødvendige skyggeprisen, 300-500 kroner per tonn, som er nødvendig for at skuta skal styre mot et 2-gradersmål. Det har vi ikke fått. Hvis det skjer i kvotesystemet, at vi får et internasjonalt kvotesystem virkende fra 2020, så vil dere ute i transportsektoren, i det regimet med en karbonpris som er global, komme til å oppleve at transportsektoren enten er kvotebelagt, at de må kjøpe som et flyselskap. Men er det noe enkelt å praktisere kvote i forhold til
privatbiler? Hvordan ville det fungere om vi sier at i stedet for avgift gjennom bensinforbruk, så skal vi introdusere en kvote? Hva måtte vi gjøre da? Da måtte en hvert år oppgi hvor mye du har kjørt, som du i og for seg gjør til forsikringsselskapene, på ære og for samvittighet, you know. Så oppgir du omtrent hvor mye du kjører, men da får du et kontrollsystemproblem som på en måte gjør det systemet mindre enkelt å praktisere enn dagens system, som er bare sånn at vi putter en krone på bensinen, kroner på dieselen, så betaler du klimaavgiften tilsvarende ca. 300 kroner per tonn. Men i forhold til et rederi, så kan du gjøre det med avgift eller kvote. I forhold til et flyselskap, så kan du gjøre det med avgift eller kvote. Da må de dokumentere innkjøp av drivstoff, som er da et regnskapsopplegg, som grunnlag for avgift ved utslipp som følger drivstoffforbruket. Så kvoteregimet kunne være et alternativ til avgift. Den grunnen til at Europa lettere har fått til å innføre kvoter enn avgift, det er at det er alltid store innvendinger mot avgift. Hvorfor det? Du må betale. Hva kan være fordelen med kvote? EU-systemet ble introdusert med først å tildele kvotene gratis, sånn at de ble utstedt til alle aktørene med å dokumentere tidligere års utslipp. Så da hadde de utslippene de tre årene før introduksjon ga grunnlag for å tildele en kvote. Så ble den tildelt gratis. Og umiddelbart når alle hadde fått kvotene, så startet markedet å fungere med kjøp og salg. Da var det mye lettere å sette det ut i livet, for du fikk tilgang til kvotene gratis, sånn at alle bedriftene, nålevende, fikk gratis tilgang til kvotene. Hva med nyetablerere? Da er problemet selvfølgelig at alle som etablerer seg senere må betale kvoten. Som implisitt da tilsier at det er ok for nålevende bedrifter, så de nikker og godtar kvotesystemet, for de fikk det gratis. For da vet de at alle konkurrenter som kommer senere, de må betale for kvoten. Derved var det lettere å introdusere kvoten enn det det er å introdusere avgifter. Dette er etter hvert et transportøkonomisk tema. Det handler om treffsikre virkemidler, som er av to typer, avgifter eller kvoter. Så handler det om tiltak, som er treffsikre tiltak, og det er alltid å beregne kostnader per reduksjon i utslipp. Ok? Har vi det nå? Det kan være eksamensoppgave. Igjen, nå nærmer vi oss. Drøft problemet med treffsikkerhet av tiltak for å redusere klimautslippene i transportsektoren. Da skal dere kunne alt det du ser nå. Avgifter, kvoter og andre tiltak. Og transportøkonomen er alltid ute etter det å regne på treffsikre tiltak. Neste. Midt inni der, så forstørrer du den formelen. Står det en formel fra læreboka?
som da definerer litt lenger ned, så jeg får en med den. Nei, fint. Derfor. Som da definerer noen transportøkonomiske perspektiver, som er oppsummert som følger. Samfunnsøkonomisk generaliserte kostnader. Det inneholder de fem komponentene som er listet opp på høyre siden. De to første er de privatøkonomiske kostnadene. Først, det første, QIVI, det er dine egne privatøkonomiske kostnader, som er henholdsvis bensin, dekkslitasje, bompenger. Det er alle utleggene målt i kroner og øre. Med pris QI, volum VI. QI er da for den ene komponenten bensin, bensinpris ganger bensinforbruk. Dekkslitasjen er dekkpris ganger varighet. Så det første leddet, det er kroner og øre komponentene på å reise dine private internaliserte. Den andre komponenten, det er de privatøkonomiske tidskostnadene, som også kan bestå av forskjellige typer. Både venting, kø og i transportmidlet tidskostnadene. Det er VI, TI og det er privat. Den tredje komponenten er da tidskostnadene på de eksterne tidskostnadene. Det er da det vi omtalte som køkostnadene. Det er de tidskostnadene du påfører andre. Det fjerde leddet er da de eksterne kostnadene på ulykker. Og den femte er de eksterne kostnadene på miljø. Når du da stilles overfor de samfunnsøkonomiske generaliserte kostnadene, så er det å summere opp de to første leddene, er de private, det er de du møter selv. De tre siste, det er de du påfører de andre, som vi har gått gjennom nå, som eksterne kostnader på tid, trengselskostnader, ulykker og miljø. Og miljø er da både klima og andre typer miljøeffekter som er relatert til helse. Alt som er dine egne private, forsikring ligger i det første leddet til venstre. Så de private kostnadene som du dekker opp for selv, det er dine egne utlegg pluss dine egne tidskostnader. Transportøkonomen holder da styr på samfunnsøkonomisk generaliserte kostnader, som ikke bare er utleggende i kroner og øre, tidskostnader, men som også inneholder eksterne tids-, ulykkes- og miljøkostnader. Da har jeg minnet dere på det. Og i veldig mange av eksamensoppgavene som dere løser fremover, så vil dere se at det er veldig ofte de to første komponentene som er utlegg og tidskostnadene som inngår, men du vil også finne hvor de eksterne kostnadene er en del av det analytiske. Dette definerer da samlet samfunnsøkonomiske kostnader fra samfunnssektoren. Neste. Og hvis du nå samler det innenfor en vanlig trafikkanalyse, og du har da den stigende kurven
som er de samfunnsøkonomiske generaliserte marginalkostnadene. Legg merke til at det er en forskjell på samfunnsøkonomisk generaliserte kostnader, som er absolutte tall, samfunnsøkonomisk generaliserte marginalkostnader, som er hvor mye de endrer seg på marginen. Det er alltid sånn at når vi er i et marked, så forholder vi oss til marginalkostnadene, endringer per enhet på marginen. Og når vi leter etter antall trafikanter som er den optimale, det optimale trafikkvolumet, så er det der hvor etterspørselen i generaliserte kostnader. Legg merke til at etterspørselskurven, den er alltid da relatert til alle de generaliserte kostnader som du privatøkonomisk har internalisert i din beslutning. Og jo høyere kostnaden er, jo mindre reiser du. Jo lavere kostnaden er, jo mer reiser du. Og den optimale trafikken, som er first best, det er i volumet X0, hvor da etterspørselskurven i generaliserte kostnader skjærer den samfunnsøkonomiske generaliserte marginalkostnadskurven. Der er da produsent- og konsumentoverskuddet det aller største. Og vi søker da etter de prisene som er størrelsen Rx1. Stolpen fra R til X1 er da den samfunnsøkonomisk riktige prisen på trafikk. Så internaliserer alle eksterne kostnader. Da betaler trafikantene for seg, og vi får optimalisert trafikk. All transportanalyse sikter mot for transportøkonomer å bevege seg i retning av å finne da den optimale trafikken og få satt first best alle avgifter og priser, sånn at vi nærmer oss de riktige prisene, så gir det riktige trafikantvolumet. Riktige priser er det som fra nå av heter veiprising. Så veiprising, det er når alle de eksterne generaliserte kostnadene er internalisert hos de reisende, sånn at alle avgiftene reflekterer kostnadene på alle eksterne kostnader, sånn at du fullt og helt på marginen gjør opp for det. Da tar vi personell